være med, Homer? Ja, tulling kan jo selv være. Her det klart og tydelig. Nå det klart helt på spelhuset, Homer. Ja, men det kjempebra. Jeg tror vi har blitt flere. Jeg tror vi har fått oss en bøgda konvoy. Det er om gørne han får med hast. Vi skulle jo opp i dag da, en etter en og fukte ned tøde skrotten. Da Jonny dumperen ropte ut. Da trampet inn i botten! For vi jo lika konvoy med kjærre for å tjene peng. Ja, vi lika konvoy med en jævla gjeng. Kom og bli med i konvoy med fraktar, grus og jarn. Med smak kjære. Det stonker slik godt i hånden min at det meste sier jeg i kne! I det vi passerte kulturhuset var vi plusset, det ble mange flere. Det så ut som vegspæren med sten her da. Slapp av i vetgangen. Med et undra forbi langt over tid og Jon Gaura... Hold dere fast! Det skiter i naturkinn og andre pakk. Vi skal fram til her fulle lass. For det en lita konvoy med kjær for å tjene peng. Ja, det en lita konvoy med en jævla gjeng. Gå og bli med i konvoy med frakt av grus og jarn. Vi skal kjære denne konvoy opp i grønningstorn. Konvoy. Ja, det kan hjelpe litt. Det stonker så jævlig. Hastig! Med runda stenhauer på seten lund som en hala av krøtter på hjul. Det knaket i gamle spisse kne, mens vi hoppet fra kul til kul. I dimen arm av oss har gitt ut i burken og blir ur. Han ringte opp her med verden. For å stoppe oss gutta på tur. Der kom susende med traktorer, ja, oi, så gikk på hjul. Og humlepungene gjorde seg grunnig fly, for himmelen var fullt å fly. Og da åtte kjære til sakte fart, så knekte vi bilen i knas. Følt og sykla og andre skapte, og like før det ble bra. Amerika ikke det. Hallo. Hallo, jeg kan breke 9-5 og hei og han til min lønne morgen, fri morgen, hei og han. Granberg, er du der? Ja, jeg er her. Trevlig. Kan du flytte den der rømmets riskokeren inn ut i veien? Fordi at vi skal ha frem en traktor med gode dekk. Fordi at nå mener jeg vekster på at noen begynner å bli ventet fra her. Blightskukker. Med runda gjøna ruta sa inga farta var langt over ni. Vi så at fruga var frukt og frukt, men det gav med fat i. Vi sa at herren kura løy er alder med barnbord. Så vi knekte bommen i 32. Framme, framme nå!